Hei. For å være helt sikre på at alle regnskap er korrekte, og at ingen sniker unna penger eller forsøker å hvitevaske penger gjennom noen bedrifter, så er det krav til at alle posteringer i regnskapet skal tilhøre, ha et bilag knytta til seg. Et bilag, det er rett og slett et dokument som viser at føringene i regnskapet er reelle. Det kan f.eks. være noen eksterne bilag som kassakvitteringer, fakturaer osv. Regninger, rett og slett. Det kan være en form for eksternt bilag, altså bilag som kommer fra andre enn oss sjøl. Mens interne bidrag, det kan f.eks. være at vi har notert ned at vi har tatt ut varer privat. Det kan være korreksjonsbilag, altså at vi har gjort noe feil på noen fakturaer eller noe annet, og så har vi laget et eget notat på at det her var feil, og så kan det bli et internt bilag. De her bilagene, de skal nummereres og arkiveres i 5 år. Fram til 2014 var kravet at det skulle arkiveres i 10 år. Før så tok man de her bilagene, som da gjerne var på papir, og så tok man høl i de og satt i en ringperm. Sorterte det etter nummer og dato, og så hadde man ringperm på ringperm på ringperm med bilag. I dag så kan det skannes inn og oppbevares digitalt. Så lenge det foreligger to separate kopier på to ulike steder, og at den hver tid kan printe ut bilagene, sånn at myndighetene kan sjekke om regnskapet er ført riktig. Det kalles i så tilfelle et bokettersyn. Da kommer skattemyndighetene og sjekker at regnskapene dine er riktige. De her bilagsnumrene, de noteres ned sammen med føringen i regnskapet. Altså når vi fører regnskap, så blir det en egen kolonne som heter bilagsnummer. Og den skal jo da stemme, så hvis bilagsnummer 1 er kvitteringen for en telefonregning, så må det være det samme i regnskapet. Og hensikten med de her bilagene, det er rett og slett å kunne dokumentere at opplysningene i regnskapet er riktige. Skal vi ta en titt på på to eksempler, som er to ulike bilag. Det ene er rett og slett en kvittering fra Kiwi her på Gol. Det er innkjøp av frukt til planleggingsdagen her på skolen. Mens det andre er biblioteket, som har handla hos platekompaniet, og de har kjøpt inn sesong 4 av House of Cards. Så en faktura og en kvittering, det er to eksempler på eksterne bilag. Og da ser vi også at platekompaniet, den er merka med 1052. Og dato 26.7.2016. Så der er det faktisk fått på et bilagsnummer og er satt på et dato. Ser også at det er hull her, sånn, så den har allerede stått i en ringperm. Sammenhengen mellom dette med bilagsnummer og regnskapsføring har jeg prøvd å illustrere her, da. For her sånn så vi at det var bilagsnummer 1052, den var fra 26.7. Og ser vi da her i regnskapet, så har vi datoen 26.7 og bilag 1052. Jeg har bare satt det opp som et varekjøp, og da så jeg at det var 244 kroner og 30 øre som var sum inkludert merverdiavgift. Vi skal se mer på merverdiavgift seinere i år, så ikke bry deg så mye om det akkurat nå. Men det er altså penger som har gått ut av bankkontoen. Av det her så var 48,86 kroner inngående merverdiavgift. Og 195 kroner og 44 øre var et varekjøp. Så her ser vi altså sammenhengen mellom bilagsnummeret og dato på bilaget og føringen i regnskapet. Håper det var greit og forståelig. For dette her, det må vi huske på når vi skal føre regnskapsoppgaver nå og utover.